I like the load bar. It's really good to be here. I'm going to speak. Anyone not from Norway in the audience tonight? No. Well, there are some. Siden det var så få, skal vi snakke litt norsk. Det er jo sånn at dette er jo, vi feirer jo 10 års jubileum som plateartister i år. Jeg pleier å si at vi var jo 10 år da vi begynte. Fantastisk. Men derfor skal vi også spille noen av de låtene som vi har skrevet og gjort utenom meg, Johan. Og en av de sangene som... første låt jeg var med som var nummer 1 etter A1. En låt som jeg skrev faktisk før A1 begynte. Eller det var når jeg satt på bussen, jeg reiste, jeg bodde i Liverpool. Og så måtte jeg ta bussen ned til London hele tiden for å møte gutta og øve og sånn. Og på bussen her så skrev jeg en melodi som ble gitt ut av Maria Redondo, om jeg sier. I kveld har jeg den store æren av å synge den sammen med en av jentene fra det fantastiske gospelkoret vårt. Min damer og herrer, ta vel imot Ann Heidi!